Hei, hei. Mitt navn er Bjørnar Heimstad, og jeg er veldig takknemlig for å få lov til å være tilbake her på Visjon Norge. Generøst, veldig generøst å gi meg og flere andre denne muligheten til dette programmet Tett på hver ettermiddag i ukedagene. I dag har jeg noe på hjertet som jeg skulle ønske noen hadde fortalt meg for 30 år siden. Det ville spart meg for mye unødig bortkastet både tid og ressurser og ikke minst økonomi også. Fra tid til annen så får jeg spørsmål om hvor skal jeg gi? Hvilke organisasjoner skal jeg støtte? Jeg møter mennesker som er frustrert over at de gir og gir i relasjoner, og de føler at de er i en loop, og de lurer på om det er noe vits i det hele tatt, om de har noe igjen for det, eller om det er bortkastet både tid og rådgivning og ressurser. Jeg skrev et hefte her for litt tid tilbake. Jeg skal prøve å få det her sånn at du kan se det. Det heter «Har mitt såkorn noen framtid her?» Og dette her tror jeg dette har fått en veldig bra respons og mottakelse. For jeg tror at spørsmålet der er veldig essensielt. Det egentlig du bør spørre deg om, og jeg bør spørre meg om, er når jeg gir, har mitt såkorn noen framtid her? Jordsmonnet er like viktig som frøene som du sår. Hvor du planter dine frø er like viktig som selve frøene du planter. Så du kan si at miljøet bestemmer hva som vokser eller dør. Og dette her har jeg lyst til å snakke litt noen minutter med deg om her i dag. Fordi at jeg håper og tror at dette relaterer til ting i ditt liv. Kanskje dette programmet her, disse minuttene, blir en aha-opplevelse for deg. Der du plutselig går opp for deg at det var ingen vits i å holde på med det som jeg holdt på med og har holdt på med så lenge. Definisjon av såkorn. Jeg liker alltid å definere det jeg prater om. Jeg snakker ikke nødvendigvis om ute på åkeren, selv om det er en fantastisk bra metafor for det vi snakker om. Fordi at også det er såkorn. Men i min verden tenker jeg at egentlig det meste er såkorn. Du kan så et smil. Du kan så økonomi. Det er noe av det viktigste og mest kostbare, verdifulle du gir, det å gi av din tid. Fordi at det får du aldri tilbake. Så i min tanke er på en måte alt såkorn. Og for eksempel det her å spørre. Jesus sa, spør, og dere skal få. Så et spørsmål er et såkorn som gir en høst, som er at du får et svar. I 1. Mosebok 8. kapittel og vers 22 så står det et nøkkelord der som gjelder alle tider så lenge jorden består. Og her står det, så lenge jorden består skal såtid og høsttid aldri opphøre. Og jeg har laget en kort versjon av det verset der, for det står også om dag og natt og årstider og sesonger. Dette her er noe universelt, det er noe globalt, det fungerer over hele verden. Men jorda består fortsatt, selv om det er turbulens i disse tider, så er vi på denne jorda fortsatt. Og da er det noen universelle regler og prinsipper og lover som Gud har innstiftet, som fungerer her i denne verden. Så lenge jorden består, skal såtid og høsttid aldri opphøre. Paulus han sier, det du sår skal du høste, det som du sår, slik som du sår. Og Jesus han snakker om en veldig kjent lignelse som de fleste av dere sikkert har hørt mange, mange ganger. Blant annet Lukas skriver om dette her, når Jesus sier at en såmann gikk ut for å så. Og så vet vi at noe falt på veien, altså ikke i åkeren, men på veien, og det ble tråkket ned, og fuglene kom og åt det opp. Noe andre deler av kornet falt på steingrunn, og det vokste opp, og det visna, fordi at det var ikke fuktighet der.
Og noe falt blant torna og ble kvalt. Og så var det den fjerde muligheten for det der. Det falt i den gode jorda, og det ble hundrefold igjen. Altså, det ga vekst. Det er veldig deprimerende å holde på å så, gi støtte, gi oppbacking, og så faller det på steingrunn. Det er lite oppmuntring i det. Det er veldig oppmuntrende å se at det du gir, det bærer frukt. Det blir tatt imot, og det blir til hjelp. Det er den største glede en giver kan ha. Det å se at det du gjør, det nytter, det har en fremtid. Og derfor så skrev jeg dette heftet her. Har mitt såkorn noen fremtid her? For min del er dette det mest vesentlige spørsmål jeg må stille meg selv før jeg gir. Enten det er i form av gaver, i form av penger, i form av tid, i form av hjelp, you name it. Har det jeg gir nå, har det noen fremtid i det jeg så det inn i? Og som sagt, det er jo trist når du oppdager det at det du har brukt tida di på, det du har pratet med for eksempel i samtale, rådgivning med mennesker igjen og igjen og igjen og igjen, så Jesus han bruker jo et kraftig uttrykk, han sier du skal ikke kaste perler for svin, men det blir tråkket ned, det blir ikke verdsatt. Så i vår kristne kontekst, hvor skal du så? Hvor skal du gi? Hver søndag er det kollekt i kirka, og når du da stiller det, og folk spør meg og spør andre, hvor skal vi gi? Og svaret du får kommer an på hvem du spør. Spør du en pastor, så sier han, du må gi til menigheten. Spør du Jan Handvold, så sier han, du må også gi til TV-Visjon Norge. Spør du meg som evangelist og misjonær, så sier jeg, misjon trenger også penger. Men spørsmålet, sånn som jeg ser det, det er at har det jeg sår, har det noen fremtid? Eller er det dødfødt? Det er det viktigste. Såkorn er et utvidet begrep, og når Jesus forklarer denne lignelsen, så sier han, såmannen sådde Guds ord. Ord er frø. Dette heftet her, det er frø, det er såkorn. En bok er såkorn. Ord er såkorn. Guds ord er levende sæd. Levende såkorn. Jesus snakker om seg selv, og han bruker seg selv som et eksempel like før han skal dø og gå til korset. Så sier han, hvis vetekornet ikke faller i jorda og dør, blir det bare dette ene korn. Men hvis det dør, så vokser det opp, og det bærer stor frukt. Og vi i dag som tror på han, vi er en frukt, en høst av det frøet, det vetekornet som ble sådd på Golgata kors. Hans død og hans oppstandelse er vårt liv og vår oppstandelse. En tanke er også et såkorn. Så egentlig så er vi mennesker, vi er en, la meg bruke det bildet da, vi er en sekk av frø, og vi sår hele tida. Hele tida sår vi noen ting. Vi sår tanker, vi sår ideer. Paulus bruker dette her når han snakker om synd. Så sier han at synden begynner i tankelivet. Og når tanken får modnes og vokse, så blir det du tenker på, det blir virkeliggjort. Og så sier Paulus at til slutt så føder denne tanken død. På samme måte, og jeg liker jo ikke å prate så veldig mye om de tingene der, for jeg liker å tenke på at du kan tenke tanker som skaper liv, som skaper fremtid, som skaper en helt ny dimensjon i ditt liv. Den viseste mann som har levd, Salomo, han sier at som et menneske tenker i sitt hjerte, sånn er han. Hva er det for noe? Det er frø som du planter i ditt eget sinn. Frø av tanker. Ideer er frø. Filosofier er frø. Ord er frø, og tanker er frø. Råd, som jeg har vært inne på, og økonomi er også frø. Tenk, altså, hva er hensikten med økonomi? Hva er hensikten med å gi? Hensikten med å gi er å skape en forandring. Ikke sant? Det er velsignelsen med penger. Du kan bruke penger for å forandre liv.
Og da vil jeg i hvert fall si for min egen del, da har det lykkes med å så økonomisk. Fordi at der jeg har sådd mine penger, min økonomi, min bønn. La meg komme tilbake til det. Der jeg har sådd, der har det gitt frukt, og det har forandra og gitt en helt ny mulighet og en helt ny tilværelse for andre mennesker. Det er også dette med bønn. Jeg kommer tilbake til det, for det kom til meg akkurat her og nå. Å be for mennesker som egentlig ikke vil ha noe hjelp, det er også frustrerende. Du kan jo be Gud hjelpe dem, men å engasjere seg veldig mye i å be og be og be for mennesker som ikke vil ta imot hjelp. Og det er også en del av hele denne prosessen for deg og meg. Gud har ikke bare overlatt såarbeidet til oss mennesker, men han har også overlatt til oss og gitt oss et ansvar. Vi er forvaltere. Han har gitt oss et ansvar til å påse at det vi sår, det multipliseres, det gir et resultat, det vokser, det blir ikke bare det samme. Sår du en potet og drar opp en potet når høsten kommer, så er det dårlig butikk, og det er lite å bringe hjem til middagen, til familien, det er lite å fø familien på resten av året. Men vi er ansvarlige. Dette er det snakk om her i dag. Det er et ansvar som er pålagt oss alle sammen, å stille dette spørsmål, og ikke så i blinde og i god tro. Altså det kan vi gjøre, og det gjør vi. Men når vi oppdager at det vi sår ikke har noen fremtid der, da er det på tide å stoppe. Og hvis jeg får tid i dag, så skal jeg også komme inn på det veldig kjapt. Når du bør slutte å gi råd, tid, økonomi, hva det måtte være. Så det handler ikke bare om hva du sår, men hvor du sår og hvordan du sår. Den dagen jeg oppdaga dette, som jeg skal si nå, den dagen jeg oppdaga dette, ble en gledens dag for meg. Og jeg skulle ønske noen hadde sagt det til meg på et langt tidligere tidspunkt. Hvis jeg hadde visst det jeg vet i dag, for 30-35 år siden, så har jeg som sagt vært spart for mye. Jeg oppdaga det plutselig, at Gud har ikke kalt meg. Jeg har forkynt evangeliet, forkynt Guds ord i 45 år. Men for noen år siden oppdaga, gikk det et lys opp for meg. Du vet, noen ganger er vi veldig treige, men det gikk et lys opp for meg. Og det var det at Gud har ikke kalt meg til å tale til alle mennesker. Gud har ikke kalt meg til alle kirker, til alle menigheter. Og hva mener jeg med det? Jo, jeg mener det at Jesus, han var en mester i det å se, det å kunne få danne seg et bilde av hva er nyttig og hva er unyttig bruk av tid, ressurser og det her å gi. Og han sier, jeg tror han sier det som den gode pastor og den gode hyrde, så tror jeg han gir disiplene dette fenomenale rådet som gikk opp som et lys for meg. Han sier nemlig i Lukas 10. kapittel, og i vers 5 så sier han, når dere kommer inn i et hus, så skal dere si, for han sendte de ut to og to, sier han, når dere kommer inn i et hus, så skal dere si, fred være med dette hus. Og i vers 8 så sier han, når dere kommer inn i en by, så skal dere gjøre sånn og sånn. Helbrede de syke og tilpasse dere byen. Men så sier han i vers 10, og dersom de ikke tar imot dere, så skal dere ikke bli der lenger. Og han sier at dere skal gå ut på gata og kaste og kakke støv av skoene og forlate dette selskapet. Dette er viktig, fordi at Gud har ikke kalt, og nå snakker jeg for min egen del, Gud har ikke kalt meg til å bruke min tid på mennesker som ikke er mottakere. Et frø, steingrunn, de som havna ved veien, det som ble kvelt blant tornene, det var den samme fantastiske, verdifulle såkornet. Men jordsmonnet tok ikke imot dette. Gud har ikke kalt meg, og jeg prater for min egen del, og jeg tror det relaterer til mange av oss. Gud har ikke kalt meg til å bruke mitt liv på å snakke til mennesker som ikke tar imot. Og klarer du å, jeg tror Jesus sa dette her, fordi at han ville spare dem
for mye frustrasjon og bortkastet tid. Det er viktig å fange opp signalene fra de som er uinteressert på et tidlig tidspunkt. Be Gud om visdom til det, at du klarer å fange opp signalene. Merker du at folk ikke er interessert, skru av sendingen. Det er kjempeviktig. Jesus hadde ikke suksess overalt. Når han kommer til Nazaret, lyktes det ikke veldig. Du kan ikke si Jesus dro til sin hjemby Nazaret, og det ble en fenomenalt gjennombrudd. De tok ikke imot han, de kritiserte han. Han hadde en erfaring av det han sier til sine disipler. Når de ikke tar imot dere, trekk dere ut. Og nå har ikke jeg, så langt jeg har studert evangeliene, de fire evangeliene, så ser ikke jeg at Jesus prøvde å komme tilbake til Nazaret for å gjøre det bedre i neste omgang. Vi hører veldig lite om Nazaret, men vi hører om hans suksess overalt ellers der han gikk. Men han lyktes ikke der, og han forble heller ikke der som de ikke var mottakere. Det å gi til mennesker som ikke tar imot, det er ødeleggende for deg som giver. Middag med Jesus i 3,5 år forandret ikke Judas. Judas hadde den samme muligheten som alle de andre disiplene. Han var rundt Jesus, men han hadde ikke gitt seg til dette. Så du kan si, når Judas fornekte Jesus, eller forrådde Jesus for 30 sølvpenninger, så ser vi ikke, vi finner ikke at Jesus hadde en ekstra bibeltime for Judas. Det samme ser vi med fariseerne og de skriftlærde. Jesus hadde ingen problemer med folket stort sett, men han hadde alltid problemer med fariseerne. Altså de som var eksperter på Det gamle testamentet, de som var eksperter på profetiene, de skulle jo være de første som catcha at Messias var kommet, men de ble hans største motstandere. Og det vi finner ut når vi leser evangeliene, det er at Jesus, han kalte aldri disiplene sammen og sier, hva kan vi gjøre for å nå inn? Hva kan vi gjøre for at fariseerne skal forstå meg bedre? Kan vi arrangere et seminar, en konferanse for fariseerne og de skriftlærde, slik at de kan forstå budskapet? Kanskje de har misforstått, kanskje vi kan gjøre det på en annen måte. Jesus brukte ikke tid på ikke-mottakere. Dette er det jeg snakker om her, fordi at han så korn. Ordene til Jesus hadde ingen fremtid der. Oi, Peter fornekta Jesus, men Jesus kjørte ekstra bibeltimer for Peter. Han sier, elsker du meg? 3 ganger. Og Peter ble den. Hvorfor gjorde han det? Hvorfor gjorde Jesus dette her? Fordi at han så Peter hadde et hjerte som hadde potensiale for noe stort. Han hadde lagt så mye, investert så mye i Peter, og Peter blir den store apostel som står frem på pinsedag, og vi kjenner historien. Salomo og Absalom, 2 brødre, sønner av kong Salomo. Tenk at de vokste opp med samme far. Sønner av kong David. De vokste opp med samme far. De vokste opp under samme tak. Den ene ble den viseste mann som har levd her på jord etter Jesus. Den andre ble en idiot. En forræder. En Judas i Det gamle testamentet. En som var ute for å undergrave sin fars funksjon og storhetstid i Israel. De hadde samme mentor, akkurat som Peter og Judas, men det ble 2 forskjellige resultater av det. Poenget her er, bli ikke værende i et miljø der du ikke blir verdsatt. Det tror jeg er veldig viktig. Ikke tal til stengte dører. Ikke bruk ditt liv til stengte dører og døve ører. Ikke tal til de som ikke tar imot, men la de stengte dørene tale til deg her i dag. Ved at du spør deg selv, ganske enkelt, har min tid noen fremtid her? Har mine ressurser, det jeg gir, har noen fremtid her? Så da er jeg inne på et poeng her. Har din tid en fremtid her? Folk som ikke ser verdien i sin egen tid, folk som ikke er så nøye med bruken av sin egen tid, vil heller ikke se verdien av din tid. Så mitt råd er mine råd bortkastet?
Har de ingen fremtid, da er det på tide å gjøre noe annet. Så du så din tilstedeværelse. Jeg så noen minutter av mitt liv. Du kan si, en time med Judas tar bort en time du kunne hatt med apostelen Johannes, eller disippelen Johannes. Forstår du? Det du bruker tid på, tar tid fra noe annet. Og da tenker jeg ganske rett ut her. Dette kan være veldig, veldig utfordrende, spesielt i familiære saker. Bruker du for mye tid på problemer i familien? Eller problemer med dine barn? Eller for å hjelpe og hjelpe og hjelpe og hjelpe? Jeg skal komme litt tilbake til det før vi avslutter. Det du bruker din tid, har det noen fremtid? Noen gang, hør nå, noen gang, så kan det beste vi gjør, det smarteste vi gjør, den beste hjelpen vi kan gi i enkelte tilfeller, det er å slutte å gi. Det er å skru av krana. For ingenting kan få oss til å våkne opp så mye som når bekken tørker ut. Når kildene tørker ut. Når det blir tørt, når ikke det strømmer på lenger. Det som vi tar for gitt, har blitt borte. Det er en veldig oppvekker, det er en nyttig oppvekker i mange tilfeller. Så det vil jeg også at du skal tenke på i relasjoner. Det kan være du gir og du gir, og du går 50 ekstra mil uten at du ser at det blir tatt imot, uten at du ser det er noen forandring. Så ikke bruk din tid på uinteresserte mennesker. Når man er på sosiale medier, og folk ser hva jeg holder på med, og ser at vi når ut til mange mennesker, vi har 10.000 og kanskje 100.000 på en kveld på en kampanje, og da skjønner folk at dette gjør du ikke uten at du har ressurser. Og da får jeg mange henvendelser fra mennesker rundt om i verden som spør, kan du hjelpe oss? Og de har gode ting, de hjelper barn, de bringer ut Guds rike, og så videre. Vi kan ikke hjelpe alle, men vi kan hjelpe noen. Men det jeg vil frem til her, det er at de fleste mennesker, når de er i for eksempel økonomiske vanskeligheter, så er de interessert i et økonomisk mirakel. Men de er interessert i dine penger, men de er ikke interessert i dine økonomiske råd. De er interessert i et økonomisk mirakel, men de er ikke interessert i visdom når det kommer til det økonomiske. Vær obs på dette her. Hvis ikke folk vil ta imot, hvis ikke folk er interessert i å høre, hvordan har du klart å komme deg ut av en situasjon der du alltid er avhengig av en nødbøye, en sånn her bøye, redningsbøye. Hvordan har du kommet inn i en annen flyt når det gjelder det her? Eller er de bare interessert i denne redningsbøya hele tiden? Altså, har min tid, har mine råd, stille de spørsmål. Det er et kjempeviktig signal å være obs på. Stille folk spørsmål. Når skal du slutte å gi? Når du ser at de ikke er takknemlige. Når de ikke gir deg tilbakemelding. Når de ikke sier takk. Når de gir deg skyldfølelse, så hører jeg at du må ikke gi. Men det er en gave. Det er et privilegium. Har mitt såkorn noen fremtid her? Dette lille heftet er såkorn for Gud verdt. Gud velsigne deg. Tida gikk fort. Håper du fikk noe ut av det.